Det den kule prisen med det da. Jeg altså kunne gjort ting lettere for meg hvis jeg hadde skrevet ting som var mer sånn i tråd med det som liksom den gjengse riktige tingen å skrive om i våre dager, men likevel jeg vinner noen på det også. Ja. Men skal vi snakke litt om kostholdsrådene, for det jo ganske gøy, for jeg bor i Frankrike. Ja, det har du et ganske bra interessant poeng med kostholdet og levealder Norge versus Frankrike. Ja, nå har vel Norge akkurat passert Frankrike, tror jeg, og det handler om røyking. Da, altså at røykeandelen har gått mye mer ned i Norge enn i Frankrike. Akkurat. Så levealder i Norge er litt høyere enn i Frankrike? Ja, det er omtrent samme. Ja. Men altså, levealderen i Norge har ikke vært så høy som at på alle sånne velstandsskalaer så har Norge vært i hvert fall inntil nylig vært i sånn topp tre. Mm-hmm. Men levealderen har vært noe lavere, har ligget på sånn 15. plass eller sånn. Ja. Nå har den skjøvet veldig, gått veldig opp, så man skal ikke undervurdere det, at det er ting der som er i ferd med å skje. Men jeg ser jo at, jeg må jo si at med tanke på hvordan franskmennene lever, så bare det at de lever like lenge som nordmenn, er ganske sjokkerende. Men jeg tenkte det der, bare sånn der, hvordan det er med, hvordan gjør man den type levealderting? For så jeg ville jo da, hvis det hadde vært meg, så ville jeg jo renska ut, skal vi si, fattigdom. Fordi det er liksom, de lever jo ikke et optimalt liv. De har ikke muligheten til å skaffe seg det kostholdet og de rammene som gjør for at du kan potensielt leve et langt sunt liv, som da vil, skal vi si, forpurre studien. For det du vil se er jo en ekvivalent i Frankrike og Norge som lever tilsvarende samme liv med samme økonomi i et hus eller en leilighet, samme type jobb. Men vi vil se på at hva røyk og fast food og ultraprosessert gjør versus baguette og en biff. Det er jo det vi vil se. Men sånn, jeg vet ikke, den levealderbiten, hvis du har da en kjempestor fattig klasse som drar snittet ned, så vil jo det som skyver litt på... Ja, det kan du si. Det kan du si, og det er jo også knyttet til sånn... Det er jo altså, det er mange steder å begynne med resonemanget her. Da. Ja. Men det ene er jo det å si at også at andelen overvektige, som vel er den mest sånn direkte ting som er knyttet til levealder, så vidt jeg kan bedømme, den har vært lavere der enn den har vært i mange andre land, også i Norge. Det er ikke nok i ferd med å øke. Frankrike har jo et enormt andel, altså er vel det landet etter USA som har flest McDonald's-er, og, altså det er mye sånt, altså da, noe har skjedd der. Ja. Men likevel så har de klart, i hvert fall inntil nylig, å holde andelen overvektige lav. Da. Og da er spørsmålet, hvorfor har de det? I et land der mennesker lever på, de lever på mettet fett, de lever på sukker, de lever på rødt kjøtt, de drikker alkohol, og de røyker. Ja. Altså, hvordan kan det ha seg? Mm. Hvordan kan det ha seg? Og da er jo det eneste jeg kan forstå med mitt lekmannsblikk der, er at den franske måten som handler om kalorirestriksjon mellom måltider, at den er veldig vellykket. Ja. Og det er sånn at det betyr jo i praksis at hvis man er til Frankrike, så er det vesentlig vanskeligere, vil jeg si, å få tak i kanelboller og altså den type ting mellom måltiden enn det er i andre steder. Det er også en mye mer sånn mindful eating. Det vil jeg si er helt reelt. Mm. At sånn at hvis du er sammen med noen franske, og det er middag eller lunsj, så skal det spises ordentlig. Og hva legger du da? Nei, da skal du sitte ved bordet, da skal barna sitte ved bordet. Du skal ikke sitte og kaste ting, og du skal ikke sitte og se på TV, du skal ikke sitte og gjøre det, du skal sitte og spise. Mm. Du skal nyte maten. Og det tror jeg, jeg tror det er sunt på mange måter. Jeg tror det er bra i bare sånn, det er sånn mindful eating har vært en mote i vår del av verden også, i de siste årene. Mm. Som handler om at det er bra da. Ja. Bruke tid, ikke sitte og liksom spise noe foran TV-en. Både fordi det du spiser er annerledes, og måten du spiser på annerledes. Mm. Du skal spise ordentlig. Og da er det samtidig sånn at, og så er det det med, som du vet så alt for godt gjennom alle episoden du har hatt om dette, men altså med mettet fett for eksempel, det er veldig energirik kost som du gjør at du blir ganske fort mett da. Mm. Og det er sånn, fordi det mange sier da, ja, men Frankrike er olivenbasert kosthold, det er det ikke, vet du. Frankrike er smørlandet. Mm. I sør, der vi bor, er riktig mer olivenolje. Men historisk så er Frankrike, der er det smør. Ha. Og det er ikke margarin, for å si sånn. Der er det når du lager bernese eller hollandaise, eller altså de sausene der. Ja. Da er det ordentlig. Ja. Det er fete, gode sauser som du skal ha ved siden av biffen din. Hm. Og så spiser du det. Og så
spiser du kanskje en liten dessert, som selvfølgelig er søt som bare det, for det er en dessert. Mm. Og det er ikke noe å spare på der, det er ikke noe light-versjon av noe. Det er liksom en ordentlig kake det, ja. Eller hva det måtte være. Og så gjør du det. Og så drikker du litt vin, men du drikker mye mindre brus. Og du gjør det. Og der tror jeg vi må si at sånn, jeg hadde egentlig bare snakket med en kompis her forleden som sa til meg at, altså, jeg er ikke enig i at sånn når vi når over en viss alder, å drikke brus, det må vi bare ikke gjøre. Altså, det er sånn, det er bare sånn, det er uverdig. Hvis du er over 25, slutt å drikke brus. Ja, jeg er helt enig. Altså, det er bare sånn, da drikker du mineralvann, eller vann, eller vin, eller øl. Altså, men du drikker faen ikke brus. For det er bare søppel. Og det er usunt, og det er ukult på alle mulige vis. Så det, og det er også franskmenn drikker lite brus sammenlignet med andre folkeslag, også jeg, sammenlignet med nordmenn. Jeg liker at det heter brus i Norge det. Også, for det er et eller annet veldig barnslig med det. Ja, du, det drikker, sånn. Hvis du kan legge et trykk på ben, så sier du, drikker du brus? Ja, det er sånn, det. Pepsi, også med det, Pepsi Max-feber i Norge er helt avsindig. Altså, den er utbredt, altså. Og ja, den fortsatt, er, altså, jeg ja, trodde det. Ja, er du gæren, liksom. Så Pepsi Max er jo erstatteren, altså den for vin, kos, kaffe, te, altså det er Pepsi Max, og det er koffeinavhengigheten da, det er så enkelt som det. Ja, nei, altså det er, det vil jeg si at sånn, og der vil jeg si at franskmennene har lært meg mye om det. Og så er den andre siden av det, som er at noe annet jeg har lært i Frankrike, er jo at, sånn, jeg er jo vant til å komme fra Norge eller USA, eller de landene der man på en måte kjøper av på superen hele tiden. Du bare går på supermarkedet, så handler du liksom, du kan handle alt uansett, for alt er der. Ja. Men der er det noe sånn at de er mye mer opptatt av å bruke tid. Da. Du går til grønnsakshandleren, og han har det som er sesong. Altså, du får ikke asparges der nå. Det får du på våren. Ja. Og du får de tingene ting som er i sesong. Da. På supermarkedet? Ja, på supermarkedet får du jo ting. Ikke alltid mye mindre utvalg enn i Norge på akkurat det. Du får det på de store. Men altså, stort sett så er det mindre av det. Men det, for det første så er det det med franskmenn at de bruker mer tid på å handle. De er opptatt av sånn å gå. Hvis du skal kjøpe ost, så går du ikke til franske Rema 1000 og handler osten din der. Nei. Da går du til osteforhandleren, så kjøper du den osten han har. Yes. Og hvis du skal kjøpe grønnsaker, så går du til han som selger det. På enten det er markeder som er kjempestort i Sør-Frankrike, eller også grønnsaksbutikker. Og de har stort sett ting som er i sesong. Og det er jo, altså jeg vet ikke hvor mye sunnere det er, men jeg ser at det er en mye bedre måte å forholde seg til mat på, tror jeg da. En helt annen kultur da, innkjøpskultur, men, altså det var, men har de bedre tid til å handle i mat da, for hvis du skal komme fra A, B, C, D til å handle inn i maten, så. De jobber jo ikke så, ja de jobber jo ganske lange dager også, men, det er, men ja, det er i hvert fall noe de velger å bruke tid på da. Men du også visker meg å gjøre at liksom, det er mye mindre, og det er der, vi kan jo si sånn, den paprika vi kjøper på meny her til paprikaen på markedet, kanskje marginale forskjeller da, kanskje det er et par ting som sprøytemiddel og sånt, men det som er kanskje den store forskjellen, som du sa, var det her er snackebiten, hvor vi da har en helt sinnssyk sånn mellombar kultur i Norge. Vi har fredagspotetgull, vi har sinnssykt mye ultraprosessert snacks på fredag og lørdag, og kanskje søndag også, som kanskje skiller oss litt ut da. Ja, og jeg har for eksempel hørt at i Frankrike så er kjøttkonsumet, så består kjøttdeig av 2% av totale kjøttkonsumet. I Norge tror jeg det er 40%. Der er, kan folk arrestere meg på tallene. Okay. Men det er en signifikant og stor forskjell. Og det er sånn, hvis du først skal kjøpe kjøttdeig i Frankrike, hvis du skal kjøpe en burger for eksempel, og lage det hjemme, da går du ikke til butikken og kjøper kjøttdeig, da går du til slakteren, så lager han den, han tar biffen da, yes. Og lager kjøttdeig. Og det er litt sånn, og det, ja, jeg kan ikke forstå annet enn at det er i hvert fall, det føles bedre. Og det er bra, så jeg må jo si at, og så er det jo ikke den der, altså denne, det er litt sånn jeg har hatt med franskmenn til Norge over tid, det blir helt galt, er matpakka liksom, altså, vi er veldig glad i den, jeg skjønner det. Og jeg respekterer at vi er matpakkefolk. Ja. Men det kommer fra en annen tid. Ja, hvor vi var arbeidsfolk. Hvis du kan velge, så er det bedre å ha en varm lunsj også. Men matpakka, hvis jeg liksom husker min Tor Gotaas riktig, vi hogde skog, vi jobbet på fabrikker, vi var bønder, jobbet med kroppen vår, så er jo matpakka og brødskiven altså fabelaktig energitilskudd, og altså,
ganske sunn. Men vi gjør jo ikke de tingene lenger. Allikevel så har vi mat. Nei, men du må huske på at det, også i Frankrike, det er ikke bare i Norge folk har jobbet i skogen, og folk har jobbet på fabrikker, altså sant, det har de gjort sant, der sant. Også. Ja. Men de har nå hatt en annen kultur på det. Mm. Og jeg skal ikke romantisere den franske kulturen på alle måter. Det er mange sider av den jeg foretrekker den norske versjonen, men akkurat på mat, så må jeg si at det å spise, altså, litt ansporet av tidens trender, da, så spiser jeg lite frokost, og så spiser jeg en stor lunsj. Og da er jeg ofte på en kafé, og ikke noe dyr, men altså kjøper dagens rett da. Som ofte er et stykke fisk eller et stykke kjøtt, med liksom en karbohydratkilde og en salat. Ja. Og det tror jeg, jeg kan ikke skjønne noe annet enn at det er ganske bra. Men lager vi mye, eller er det mye mer hjemmelaging av middag og lunsj i Norge enn i Frankrike? Lunsj er nok det. Ja. For det er en helt annen greie der, med at du spiser i mye større grad ute. Hjemme så, og middag, det er jo et litt mindre måltid der, da, eller det er, liksom, det er andre varme måltider, men ofte noe litt enklere. Men er vi sånn et lavprisfolk som liker å sitte på lange benker og spise matpakker? Er det det som er essensen her? Jeg tror man har blitt litt stolt av etter hvert også. Ja. Det er litt sånn, liksom, hvis du ser sånn at i Norge nå, så er det sånn at der matpakkene går fra det mest sånn spartanske, er sånn hvis du kommer på sånn finansdepartement og sånn, blant sånne birkebeinertyper, ikke sant? Ja, ja. Alle sitter og spiser liksom tre brødskiver med gulost og brunost. Og liksom, det er folk som, på en måte, som kunne spist noe annet. Men er det nesten, er det den der verdien at CEO-en og praktikanten sitter liksom skulder til skulder og spiser den samme matpakka? Vi går ikke ut og spiser. Jo, men altså, da kan du sitte sammen. Jeg respekterer og synes det er en fantastisk kvalitet på Norge, bare så det er sagt. Mm. Der vi faktisk skiller oss ut fra for eksempel franskmennene som jeg kjenner, som jeg virkelig liker med Norge, er det at folk sitter sammen, og at man er på like fot. Da. Mm. Men må vi spise det likevel? Kan vi ikke spise noe annet? Jeg husker, jeg har ikke spist lunsj på lenge i en sånn arbeidssammenheng, så jeg var bort på og hadde et hyggelig møte med Kagge. Og da var det sånn, de hadde en liten sånn spartansk brødskive pålegg til lunsj. Ja, ja. Sånn som liksom NRK da. Og det er, liksom, det er jo det det er, det er jo det man spiser, det er brødskive pålegg og litt sånt. Litt påfyll. Ja, jeg har sittet mye på den lunsjen til Kagge på langbordet, så jeg skal ikke snakke stygt om den. Jeg er veldig mine venner i Kagge, altså hvis dere hører meg. Så, vi er veldig glad i dere. Vi er glad i dere, men det var veldig god stemning da. Det var en ansatt der en gang i tiden som var litt inspirert av det franske og lagde det sånn, og det var ingen som var mot det da, hvis det kom litt salate med hardkokte egg. Og, men det er jo litt sagt, altså, hvis du da er litt, faktisk da, ja, kontrær, i, skal vi si, jobblunchen og samler alle da, Det er ikke noe brødskiver, det er ikke noe pålegg, det er ikke noe buffet. Du kan ikke gå og velge hva du vil ha. Det står en fyr eller en dame og lager en suppe. Mm. Det er en kjøttsuppe eller vegetar, men da kommer det behovet bare sånn, det er allergier, det er særbehov, det er et helvete, ikke sant? Så på en måte det funker kanskje en uke, så blir det for mye særgreier, og så funker ikke det. Men det der tenker jeg, hvis du har en som står og rører i noe som lukter godt, 5 timers kokt fransk løksuppe eller noe høyrygggrytet lunsj, altså, hallo! Altså, ikke komme og si at det ikke er... Du har en ting å velge mellom, vegetar eller kjøtt. To ting. Og det er sånn der, og det, altså... Jeg synes det høres musikk ut, men det er kanskje mer komplisert å få det i gang, da. Ja, nei, jeg vet ikke. Det har jo blitt mer sånn i Norge også, har jeg skjønt. Har du? Det er mer sånne grønnsaks... altså, den type sånne... Disse salatbarene og hva det er, da. Mm. Så du ofte kan spise, og gjerne varmrett på en del arbeidsplasser. Salatbar, men så fant på det noe med salatbar. Nei, ja, gudene vet. Det er helt sinnssykt. Gudene vet, men altså, hvis du velger da, så kan du spise en, og mange steder som også har kanskje en varmrett, for eksempel da. Ja, men med barnehager og skoler og sånt, der er ikke noe sånt, det er ikke noe kjøttdebatt på det i Frankrike, med at barnehager og skoler skal ha sånn kjøttfrie dager og sånt. Kjøttfrie. Men der er jo, altså, jeg tror jo ofte at sånne type ting er ganske knyttet til kulturen de er del av. Så det er masse sånn, det er masse sånne ernæringsfriker i Frankrike selvfølgelig. Mm-hmm. De er ofte opptatt av andre ting da. Ja vel. De er jo, tradisjonelt så har de jo vært opptatt av kolesterol, som for det franskmennene hadde mettet fettkostholdet sitt, altså de var redde for før, ikke sant? At sånn at, hva med kolesterolen? Så det har vært sånn før man rot seg litt ned på det. Er liksom kolesterol så jævla farlig. Så det var det ene, men også mye sånn, det du har mye av der selvfølgelig, er jo folk som er opptatt av gluten og sånt, for de spiser jo mye brød, ikke sant? Mm.
de som, mine erfaringer at veganisme for eksempel, det har jeg nesten til gode å møte i Frankrike. Og det litt sånn, for da, hvis du skal være veganer i Frankrike, altså da kan du ikke spise ost, liksom. Så ja. De er mest glad i alt. Og så vegetarianisme er veldig lite. Men jeg har sett mange, de som er opptatt av det, som kanskje i Norge ville vært veganere, eller i hvert fall vegetarianere, de er gjerne opptatt av sånn, ja, de er gluten, eller den type ting. Jeg må bare kjappe på do, men kan jeg komme med en liten cliffhanger før jeg går, som sikkert er ganske effektiv. Franske kvinner er mer seksuelt aktive enn andre kvinner i andre land. Den er fin. Ok, vi er back in business.